Jeg heter Charlotte Glaser Munch, og jeg har gitt ut Alt jeg vil er å kysse deg i år. Og den handler om Sara, som er 14 år og sitter barnevakt for nabogutten på halvannet år. Når foreldrene skiller seg, så er det ikke mammaen som hun har forholdt seg til som sitter igjen i huset, det er pappaen. Og det er Adam på 29 år. Og Sara kan ikke noe for det, men hun forelsker seg. Hun har også tilflyttet nylig fra Tromsø og hele veien ned til Asker utenfor Oslo, og her finner hun seg ikke til rette. Så denne forelskelsen har hun tid til å dyrke. Og jeg har skrevet denne boken fordi jeg synes det er så viktig å prøve å vise unge jenter at man skal gå etter magefølelsen sin, særlig når det gjelder grenser, sette grenser. Man vet som oftest hva denne magefølelsen er. Den pleier å viske til deg hva du vil gjøre. Og så er det innmari vanskelig å følge den, særlig i tenårene, når det er så mange andre stemmer som snakker høyere. Så denne boken er et slags spark. Jeg sparker mot inn i jentene for å bli inspirert til å følge sin indre stemme.